forhåpentligvis en videorespons til, hvor hun snakket om rommet sitt. Hun ga oss en grand tour av rommet sitt, og jeg hadde lyst til å gjøre noe lignende. Men hva er rommet mitt? Så lenge jeg bodde hjemme hos mamma og pappa, var rommet mitt det ene rommet hvor jeg sov, gjorde leksene mine, hang sammen med venner og alle de tingene der. Det rommet hadde limegrønne vegger med mørkeblå og lyseblå kanter. Nå har mamma malt det beige. En gang fikk jeg besøk av 2 jenter jeg var leder for, og de var litt vanskelig å få til å gå igjen, så jeg bare bablet. Akkurat da satt jeg og sydd, så jeg bablet om alt jeg har sydd. Og så er det sånn at jeg har sydd en One Piece en gang, som jeg hadde litt lyst til å vise dem, av en annen grunn. Så jeg sa jeg skal vise dere den, og så gikk jeg inn på soverommet vårt for å finne den, og den fulgte etter meg. Og da blir man litt sånn brydd, for som voksen så er det ikke alltid man har lyst til at folk skal komme inn på soverommet ens, sant? Spesielt ikke mennesker man egentlig vil at skal gå. Og så bemerket hun henne at oi, så rydder det på rommet ditt. Og så tenkte jeg, du har akkurat vært i stua hvor hele stofflageret mitt ligger utover. Men for hun som var 15 år på det tidspunktet og bodde hjemme hos mamma og pappaen sitt, så er soverommet, det er rommet ditt. Og der blir det rotet, for der oppholder du deg ganske mye. Men med en gang man får en leilighet hvor man har soverom som et rom, og stue som et helt annet rom, så er det ikke soverommet som blir rotet lenger, det er gjerne stua, eller kjøkkenet, eller kontoret, eller whatever. Og jeg kan jo ikke vise dere pikerommet mitt, for pikerommet mitt er jo ikke pikerommet mitt lenger. Mamma har jo malt det beige. Så jeg hadde lyst til å vise deg det stedet der jeg oppholder meg da, men så er spørsmålet, hva er det som er rommet mitt? Jeg hadde ikke lyst til å vise frem leiligheten min, for den er egentlig litt kjedelig. Så dermed er vi her på fristedet, og jeg skal vise dere hvordan det ser ut her. For du har stort sett sett hylla og inspirasjonsveggen, eller wall of stuff. Vi starter i fellesrommet vårt, hvor vi har en rosa sakkosekk, en sofa og en vinduskarm hvor jeg ofte setter frem med tekoppen. Og der er døra inn til rommet mitt. På den veggen her som vi ikke kan se helt nå, så henger maleriet og klokka med knapper i stedet for tall. På rommet mitt starter vi med wall of stuff. Og her er pulten min. Den har et stort ark som jeg maler, tegner og gjør notater på av og til. Oi, et veldig rosa ekletøy. Og de strikkepillene der kunne helt sikkert vært ryddet i, og de blå nøstene der kunne sikkert ha ligget et annet sted. Hallo, brødrene Green! Vinduskarmen brukes til oppbevaring av ting. Og her er staffeliet og strikkemaskinen også, gitt. De boksene her og posene er her fordi at det er ikke plass til alt der som er til hylla. Og hylla har du sett kvalmt mye av allerede. Men altså, stoffer og nederst er symaskinen. Og den der, den er ikke helt ferdig. Her er strykejernet og strykebrettet, for sånt må man ha. Og på denne veggen har jeg hengt opp bildene fra eksamen min i fordypning i kunst og håndverk. Her er det et påbegynt maleri i en pose med flere lerreter. Og det her er idétavla. Ikke se for nøye på den, vær så snill. Og nå har vi gått helt rundt, for der er fellesrommet igjen. Så ja, det er fristedet. Her bruker jeg så mye tid jeg kan, fordi hodet mitt holder seg friskt når jeg klarer å være her og gjøre kreative ting så ofte som mulig. Fristedet er kanskje ikke det man tradisjonelt kaller rommet mitt, men det er fristedet mitt da. Når jeg bodde hjemme hos foreldrene mine, så var det rommet mitt som var fristedet mitt. Og når jeg flyttet derfra, så trengte jeg et nytt fristed. Siden leiligheten vår er ganske liten, og jeg egentlig hadde lyst til å komme meg ut av huset for å gjøre noe kreativt, så fant jeg et annet sted. Og det er jeg veldig fornøyd med. På 2 timer så får jeg gjort veldig mye mer når jeg er her enn det jeg ville ha fått hjemme i min egen stue. Og en annen ting er jo selvfølgelig at alle materialene mine og stoffene mine og alt sammen har tatt veldig, veldig stor plass i den knøttelige leiligheten vår. Ok, den er kanskje ikke knøtteliten av, vi har så 2 soverom. Ok, så jeg vet jeg sa at jeg ikke visste helt om jeg kom til å åpne en nettbutikk i tillegg eller i stedet eller whatever. Men nå har jeg i hvert fall åpnet en Etsy-butikk. Etsy-butikken har de samme produktene til de samme prisene som på Epla.no, men portokostnaden regnet ut litt mer fornuftig, og jeg bruker PayPal som betalingsmetode. Etsy-butikken har også sin egen side på Facebook. Der legger jeg ut bilder av produktene med link til siden der du kan kjøpe dem. Og også etter hvert oppdateringer av hvordan det går, og hva som foregår, og om det kommer nye ting, og når det kommer nye ting, og... Jepp. Anne ut.
Bye.